Det är Inger, Anne Marte och Stine ifrån Jostedals spel- och dansarlag. De ska spela en brudemarsch från Jostedal och gammalt från Breim. Varsågod! Näst ut är Eirin Kjoflott och Aurora Århus. Är det fint? Det var inte värst.
Da er det Pelle og Bruse på Ervingen. Da hadde jeg dessverre ikke hva jeg skal spille, men da får jeg si det selv. Vær så god. Da skal vi begynne med en gang her etter Håkon Høgemo. Jeg skal spille en nykomponert slott, som jeg vet av Leila Gunnar på Buas Soli, som heter Bra. Thank you.
Da er vi kommet fram til de som er gjennomsnitt kristne. Eirin Toflot og Aurora Aarhus. Vær så god, stig på. De skal også spille Kongstulen og springa etter Hartle Lars. Vær så god. Thank you.
Da er vi kommet fram til Tufsene. De skal da spille Springer fra Jølster, og det er Halling etter Ole Viken. Vær så god.